Hallo! Hei, brødre. Velkommen tilbake til Rakkerbyen med New Work. Og i dag Alacha tilbake igjen. La oss poke ham. Hva gjør du på Dalarymen? Jeg er oppe på fjellet. Oi! Kom ned. Uansett, som du ser, så har det blitt litt forandringer her, Håvard. Joakim har fått en dass. Japp, det er flotte greier. Jeg savner det på senga på toppen, men det kommer vel. Det er et utested. Ja. Ja. Og så, det er et utested, ja. Er det dassen live, eller? Jeg synes det er så... Hvorfor er det brunt? Hvorfor er det sånn akkurat der sånn brun børsfarge? Ja, brunt og fint. Fy! Og så har det vært noen forandringer oppe hos huset mitt, men du kan gå og se selv, da. Vet du om du har sett det? Kan dere slutte å slåss? Nei, ikke en gang til, vær sånn, ikke en gang til, ikke en gang til. Greit. Ja, så, ja, vi kan komme bort og se her, hvis du har lyst til å se her. Kom og se på hva Ruben vi har gjort med Ruben mitt. Mekken. Det var Nav, det var ikke meg. Altså, jeg har ikke liv. Det var Ruben. Eller, ja, jeg har liv, men jeg har ikke mat, så jeg må... Nav, selv om mat. Du er så nær, Nås. Jeg er krøpling, ok? Slapp av! Så, jeg må kanskje prøve å få lokka den der dyret mitt inn igjen, da. Har du erstattet Vidar Hvit? Nei, ja, jeg har fått Bjarne Brun. Supert. Men se bak her, eller? Se det der, eller? Brandmann New York. Vet du hvordan jeg kom inn? Jeg redda i hvert fall huset ditt, da. Ja, herregud. Så det klikket i vinkler. Så ja, det er det som har skjedd, egentlig. Pretty nice. Preben stjer en shit fra meg som vanlig. Det er ikke noe nyttig, da. Nei, det er veldig vanlig. Skal du ha mat, Håvard? Ja, jo. Han er på mat. Jeg vil også ha mat. Du får ikke noe. Hvor er du? Kan du slutte å gå i kisten min, eller? Slutt å slå meg! Det ringer, da. Hva er det ikke med det nå, for å si sånn? Hysj. Bare kaos nå. Ja, det er bare tull her. Ok, jeg skal prøve å få inn Bjarne Brun her. Har du noe dyr til slakting, eller? Nei, ikke til deg, i hvert fall. Ja, men... Jeg tar litt sånn... Nei! Ok, det var gud. Jeg kan ta meg inn voldene. Nei, du, ikke en gang til! Vær så snill! Kan du slutte å ringe meg, eller? Nei, da skal jeg ta det. Hei, vi driver og filmer, snakkes! Gud! Sånn har svart. Men Håvard, kan vi gå og se på huset ditt? Se hvordan det ligger an der? Ok. Vi har ikke vært hos deg på lenge, så vi må få en guide hvordan det ser ut hos Håvard. Ja, det har blitt så sykt mye endringer her for to uker at det er helt ekstremt. Jeg vet det aldri da. Nei, men jeg skal ta og skru av mobilen, for hvis jeg var en fanboy, så kommer han til å ringe 40 ganger din, det er jeg sikker på. Power off. Kanskje jeg også skal slå av. Å nei! Eller må du ikke be om å bli ringt når du er fremmen? Forsiktig, du. Kanskje jeg skal lese opp nummeret ditt live? Du tror det, Jan. Jeg har mye krefter i telefonnummeret der nå. Skal lage sånn der egen video med hvordan få tak i nummeret til Vareid, da. Nei, off, da blir det kaos. Så kan ikke du ta oss og vise oss hva du egentlig har planer for å bygge på det huset her da? Jeg har ikke peiling, jeg bygger av ren fri fantasi. Ja. Nemlig. Hæ? Hva er det, nå? Hva er det som skjer her da? Hva? Hva snakker du om? Hvem var det som gjorde det? Jeg liker at du ser på meg. Men, så du det? Ei, slapp av. Ikke slå. Visste du om det, Håvard? Hva da? Det var jo ikke noe moro. Hvem var det som så det? Det er ingen som forklarer noe som helst. Alle er sånn halvveis stille. Vi må drepe Håvard, betyr det. Hei. Tre som går og stopper seg til huset mitt. Nå er jeg veldig redd her. Jeg er litt nervøs selv. Men, jeg har en anelse at det kanskje er noen TNT i gulvet mitt nå. Jeg må egentlig gå og se det i veldig bort nå. Jeg må fjerne den. Nei, flytt deg. Nei, jeg kan da. Eller gjør han det? Det er jo ikke noe TNT her engang. Har jeg fått sånn kisten der? Er det jeg som har fått det da, eller? Er det noen som fjernet den TNT-en jeg la inn i huset til Håvard? Det gikk hos Navi i hvert fall. Å, javel! Jeg snikket av da. Du er ikke velkommen der. Men nå, Håvard, du kan ta og ta med alle kobbelsene for meg. Nei, jeg går ned inn på Buttedal, ja. Jeg dreper deg hvis du gjør det. Du gjør det? Ja. Du må gå inn for Butte Gruve i stedet for. Ok.
Blir du med? Nei. Kom igjen da, bli med. Nei, jeg skal bygge hus, jeg. Nei, jeg bygger huset, så går du ned til dette gruva. Du kan ikke bygge i Minecraft, det. Å, ja vel. Kanskje jeg setter deg litt mer i kobbelstolen, jeg gjør det nå. Nei, ja, det gjør det faktisk. Snikk av. Kommer tilbake. Snikk av, ditt svin. Ja, jeg trenger en kobbelstolen, altså hvis du gir bort, så tar jeg gjerne. Ja, jeg bare setter ned litt, ja. Sånn, nei! Stopp regelen. Ikke prøv dette hjemme, folkens. Jeg sa stopp. Jeg finner meg jo mer mat, Breven. Jeg har mat, men du får ikke noe. Ikke ned i gruven din, du. Nei, du blir der. Ja. Grav deg et hul. Du vet hva jeg møtte med lava? Hæ? Ja, jeg hørte noen rykter om det. Oi. Ja, du hørte det, eller? Det legendariske vulkanutbruddet. Uffa meg. Å, eple! Nice. Å, fantastisk det, altså. Ja, for dere, kanskje? Altså, jeg må finne meg noen ressurser. Jeg må stikke om øynene. Jeg kan ikke gjøre det i min gruva, da. Det er der jeg skal hente mine ressurser. Ja. Gå an og hente ressursene dine, da. Ja, etterpå. Jeg driver... Hva? Har du vært... Åh! Kom og stå overalt! Du må ikke drive av... Jeg drev presen din. Nei. Dere er... Databarn? Dere er grunnen for at de alle kommer til å få barn. Åja, ok. Dere gjør meg steril her. Du kommer jo her og grifer bygget mitt. Lol. Hæ? Det er rasisme mot alle som heter Dennis, det greiene. Hvorfor vil ikke hesten? Det respekterer jeg rett og slett ikke, altså. Jeg respekterer ingenting, egentlig, når jeg tenker over det. Jeg går og hogger trær hjemme mens dere er teite og går inn i forbudte dal hele tiden. Ja, men hele rakkebyen kommer til å brenne bare fordi dere gjør det. Vi er for heksa nå. Hele rakkebyen kommer til å bli fullt av pest. Ja, men det går bra. Det går bra. Så kommer Jesus tilbake også. Det går bra. Jeg er ikke klar for at Jesus skal komme tilbake enda. Vi har planer om å flytte, så det er bare Dennis som kommer til å bo her. Ja, men vet du hva? Det håper jeg dere gjør. Nå har vi en egen by. Kan vi invitere noen andre folk? Alle skal inn i forbudte dal. Er det her nå? Det her er nå. Alle flytter inn i forbudte dal. Det er jo fint her jo, faktisk. Wow. Faktisk? Har du sett NAV-bygg i Norge, eller? Det er blomster, jo. Det ligger alltid den største ghettoen ever, og så er det dritfint. Ja. Det er en palass med masse rønner, og så ser du NAV-bygg, og det er alltid sånn... Med basseng og... fontener, og det er ikke måte på det, liksom. Nesten som dassen til Joachim. Du... Ja. Jeg vet at det er High Horseman, altså. Nei, altså, det er The Five Horsemen. Det her, det er rett og slett The Five Horsemen. Åh, jeg vet ikke hvor Five Horsemen det er engang. Hva er det for noe? Åh, nei! Åh. Hva skjer da? Nei, hesten min! Nei! Yes, Iron. Det var han. Nei! Åh. Hvordan skal jeg... Åh, Jesus. Hvordan skal jeg redde han nå? Oi, jeg kan hjelpe deg mot betaling. Altså, ikke kom. Det var det huset. Ikke bruk sånt ordbruk i kjerke, folkens. Det har vi snakket om. Det var til de som ser på, altså. Skal vi se, hvordan går, kan det fikse her? Hva har skjedd med hesten da? Nei, hesten, den står fast. Så, Preben, hvordan går det med huset ditt da? Nå har jeg revet det ned. Har du tatt det huset? Det var jo ikke akkurat et hus heller da, men... Dennis, hvordan går det med huset ditt da? Det er forhåpentligvis ikke on fire. Ok. Riven, hvor er du nå? Men det var en ny regel. Hvert minutt så må du oppdatere hvor du går og hvor du er. Så må en av oss verify det, så du ikke går og tenner på ting igjen. Pyroman, ass. Wow. Jeg logger inn med to karakterer, da. Noen som bot, så bare følger etter deg. Passer på at det ikke går til jeg gjør noen ugang. Bip. Wow. Jeg fant et veldig fint sted nå, by the way. Ja, men du har ikke latt å flytte dit. Du må bo i rakkebyen. Selv om det stedet jeg driver og hogger ned trær er egentlig mye fetere enn rakkebyen. Men... Det er en del av rakkebyen, ikke sant? Det er utkanten av rakkebyen. Okay. Men du har ikke latt å bo der. Det her var fint, altså. Heksa bor der! Hvis du går der, så kan jeg... Heksa er hyggelig! Ja, men jeg har et forhold med heksa, ok? Jeg blir lett misunnelig. Dennis er den selvkårede borgermesteren. Av den forbudte dal, ja. Ikke av rakkebyen. Ok. Men det var jeg eier den forbudte dal. Det er en grunn for at den er forbudt.
Fordi det er så streng. Ja, tax haven. Ja. Jeg liker når du er litt streng, onkel Dennis. Det er tax haven. Jeg må fullføre varer det finnes på porno, slik porno går først, da. Jeg trenger mat. Ja, jeg har mat, jeg, men... Men jeg får ikke, fordi du har dusj. Hva? Nav har masse mat. Hei, Nav! Du kan være skjert av meg, da. En snik. Jeg var rett utenfor den forbudte dalen, jeg har. Driver å skaffe litt grus, jeg, da. Skal lage vei, jeg. Togo! Hva er det du har gjort nå? Er det noen der? Hvem er det som har gått inn i forbudte dalen? Nå stikker hesten min av, også. Synes det regnet vi har i Rakkebyen er generelt veldig kort, altså. Nei! Det varer ikke lenger. Små skur, liksom. Det kommer sånne små skurer, og så er det en periode hvor det liksom bare varer og varer og varer og varer. Ja. Du hører liksom bare, toggle down for ja. Ja. Mye på hva det betyr for deg. Ja. Var det masse... Strekte mat? Ja, jeg skal gjerne ha noe mat. Men jeg låner litt av Joakim. Okay. Jeg har jo ikke. Oi. Du hadde plantet masse, masse, masse forskjellig hvit, da. Så ja, men bare... det skal ikke tas ennå, fordi det skal gro, og så skal du ta bildet når jeg er ferdig. Ok, da bruker du bare litt lenger tid på å gro. Herregud, du har forsøpla her, Håvard. Kommer stålet min? Ja, hva? Var det bare brød? Nå, Nava er snill. Takk. No, man! Du, jeg så på forrige episode, men du lovte meg glass. Hvor er glasset mitt? Det har du fått. Nei, men ikke, har jeg. Gjør du det? Det er noe sånn, da. Vet du hva? Jeg trenger ikke glasset ditt. Jeg har ikke glass, jeg. Den premien har vært stjert av, da. Glass? Jeg har ikke stjert noe glass. Så det har vært stjert for meg, altså. Hva er det egentlig trenger glass, da? Det er ikke glass jeg har stjert. Det var ikke sånn jeg sa det. Det var det vel. Hørte deg, jeg. Den hesten var skikkelig dårlig. Rett innsatt. Shit. Refleksjonen av eieren. Hva er det som skjer? Er det hesten oppdragsaget? Det var bare masse overalt. Det er magen din. Ja, det er det! Fy faen! Death pun. Åh, i helsingen er det sånn her gang med tre hekser her borte. Hva er det som skjer? Hva er det du har gjort nå? Det er det som skjer når du tenner på en forbudtedal. Jeg har ikke gjort noe ting, men så får jeg skitten liksom det. Ja, du har gjort noe, jeg skjønte bare du med det. Ja. Det er liksom greit. Ja. Så lenge det ikke er meg, så... Jeg skjønner ikke hvorfor jeg skal lide av noen andre driver og kjedder liksom. Det er sånn heksa gjør det, ok? Går du inn i forbudtedal, så blir det kaos. Da vi liker det. Dennis, jeg kommer bort til deg, Nure. Ja, det kan jeg godt gjøre. Bare holde enda langt innan forbudte valg. Ja, helt greit. Driver jo faktisk og bygger her. Reven, blir du... Joakim, blir du med en tur? Hvordan? Jeg så at du hadde lykkoks. Nei, jeg tør ikke. Nei, jeg skjønner. Wow. Dennis er skummel. Wow, jeg er skummel da. Ja. Dennis er stor og farlig. Han truer meg. Åh. Går det bra, eller? Skal vi snakke om det? Hva? Rock and love. Psykolog. I ballet, bød. Her, vi snakker ikke om følelser her. Vi slår det inn i deg. Vi leker ikke menn her, vet du. Nei. Vi leker ikke menn. Jeg tror det gjør... Jeg trodde steak skulle være bra mot hungry. Faen, jeg må ete hele tiden. Jeg er noe tull. Det er fordi du løper. Nei, jeg gjør ikke det, skjønner du. Du er som meg, vi har skikkelig dårlig kondis. Atletiske. Ja, det er vel en bedre forklaring på det, holdt jeg på å si. Vi ser. Hei, Håvard. Jeg ser at du er her. Har du tortis, eller? Hæ? Har du... Jeg dør ned, jeg er så bugga. Stå på plassen min og chiller ned, jeg bare ser på huset ditt bli bygd. Ja, ok. Vær så god. Tilly! Vet du, jeg lurer på, hvorfor har du to sånne innganger ned i hula di, altså? Fordi det er når man graver rett ned, så graver du på den ene, og så den andre, og så den ene. For så graver du aldri rett ned alene, for det er fordi du lava, vet du. Nei! Har du spilt Minecraft før? Nei, jeg har ikke det, sorry! Ti på skua er skuffa. Ja, vent der, mann. Jeg vet ikke hva den her heter. Det er en sau på toppen av nabygget. Sånn går det når du går inn i forbudtet land. Men, par. Skal få... nei! Bjarne Brun, kom ikke bort! Du greier ikke å parre, eller så er det kvinn mellom. Åh, den liten Bjarne Brun! So cute. Hvor er lille kua, Anna? Dennis,
kom hit. Jeg skal vise deg noe. Du må stå foran meg, ok? Ok. Nei, ikke, altså, foran meg her. Ja, du skal ikke dytte meg ned. Du har så lite tiltro til meg, det er helt sinnssykt. Oi. Det er kanskje ikke så rart. Jeg håper det. Kommer bare her og gjør narr og rakkestreker. Det, of course. Hvis jeg bare er tull. Det her, vi er en seriøs business her, som driver og bygger huset vårt. Hva er det vi skal få nå? Ja, det er ikke en tull her. Rekker ikke. Og det eneste du gjør er å løpe rundt her og... Det er ikke noen løping her. Her ute, vet du. Her er en liten grisen. Hva er det? Jeg vil løpe kroppen din. Hva er det? Stikka. Jeg vil ikke se deg. Du gjør meg kvalm, Håvard. Sånn. Nei, ikke, men begynner å gråte da, Håvard. Hva skjer det, Preben? Skal vi snakke om det? Jeg er glad i deg på en mannlig måte. Oi. Hei! Nei, jeg lager vei. Åja. Jeg prøver i hvert fall. Lager det. Så du skal ha i6s til dag? Wow, det er skellen inn i huset da! Hva sa du, Preben? Det. Jeg håper det du har bygd her er ute i doen. Stakkars Joakim, jeg må bare gi opp hele tiden. Se, Preben. Hæ? Jeg er kongelig. Det er ikke lenge til Joakim er forlat å se det, han gidder ikke mer. Det er derfor jeg har lyst til å flytte. Har du startet en serie, Joakim, om hvordan man skal lære seg å bygge Minecraft? Er det på grunn av oss? Har jeg det? Hallo, jeg synes jeg så noe sånt på Twitchen din, ja. Nei. Det var en annen greie da, kanskje. Kanskje bare jeg som håper på det. Det er nok heller du som drømmer, Dennis. Drømmer ikke om meg, ja. Det er du som har lyst til å lære av meg, tenker jeg. Drømmer om Selina Gomez, ja. Slutt å tiltrekke deg skjeletter. Skal vi se. Du skulle si slutt å tiltrekke deg Selina Gomez. Jeg skal finne fram den beste playbacken noensinne til Rennan. Har du glass, Dennis? Ja, men ikke til deg. Ja, hva har du bytt imot da? Stone bricks. Ja, men det tar jeg. Hvor mye glass trenger du da? Tror jeg trenger nesten en stack, liksom. Ja, det har jeg ikke. Jeg har 17 glass. Ja, men det er en god start, da. Ja, men det er bare sånn at det er liksom... Hvor mye har du da? Hva har du å gi? Jeg har 4 stacks med stone bricks, liksom. Ok, da gir jeg deg 17 glass mot 4 stack med stone bricks, da. Du skal få 32. Oi, oi, oi. Ok, det er en ny land. Vær så god. Snikk av deg, Håvard! Nei! Jeg vil ikke! Du går bygg på det fucking huset ditt! Ja, jeg har ikke noe hus! Du har jo hus der borte! Ja, takk. Jeg stemmer NAV for president, eller Ruben for president. Ja. Stikker ned og låner litt ressurser hos deg, Dennis. Alt du gjør er ingenting. Han er sånn parasitt som bare, oi, skjønner noe her. Jeg må jo følge med, jeg må se hva som skjer. Tror jeg skal ansette deg for NAV? Ja. Inspektør. Inspektør Gadget. Men da må vi ha sånn real-time-greie, sånn som vi snakket om siste gang, sånn her, 6 uker innførelse og 10 uker disneytid. Ja. 6 uker prøvetid. Så bare til å begynne nå, liksom. 6 måneder prøvetid. Ja. Fra nå så passer det ganske bra, da. Jeg lurer så på hvordan det kommer til å se ut. Jeg er et sånn Rakkebyen 300.000 episode. Det kommer til å bli awesome. Tror vi kommer til å spille i 150.000 uker, eller? Ja. Lever vi så lenge. Jeg har god tro til dere. Du, altså... Huset Dennis har brent opp. Vi er jo noen rakkere da, så vi kan alt. Ha, godt tenk. Dev. Nei, ja, da er vi dev, altså. Nei. Ligger vi grav? Au! Nei, heksa kom den for godt. Du, au. Jeg skal vise deg, au, ja. Kanskje ikke kan gjøre det. Dark Oakwood. Det er neste gang på besøk. Ja, vær så god. Velkommen. Bare ikke ta med noen fucking slava, altså gå og fjern og... Inspeksjon! Skulle du ha glass? Ja, halv glass. Ja. Men Preben, jeg fikk jo allerede smoothstone. Jo, jeg kastet du til deg. Jeg fikk en potion bottle, da. Det var ikke fra meg. Og så fikk jeg én glass av Ruben. Altså, du kan bare gi meg alt, altså, du trenger ikke å være så grisk. Som brødsmuler. Lukker døra, så jeg blir ikke så langt.
Men da sier jeg at jeg er ferdig, det. Var det alt jeg fikk 9 glass? Ja, det er det jeg hadde da. Yes, no, ja. Ja, mer diamonds. Det ble gammel i dag. Har du diamonds? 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 Det var sånn her... det var jo sånn tjukk firkantet glass. Hvordan får du sånn flat glass? Du må legge... du må legge 6 ned. Au! Ja, 6 opp hverandre. Eller, ja. 6 opp på hverandre? Ja. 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 Du må ha et sånt helt spesielt crafting table. Et uncrafting table? Ja. Ok. Hva er det vi driver med, Ruben? Ha? Laget av varede fiskekolen. Ja, med prosent. Det er det eneste NAV kan, det er uncrafting. Kan dere slutte å gå i tingene mine, Ruben? Jeg hører at det går inn i deg. Jeg vet det. NEI! Faen! Hva er det nå? Det er drittkriperen sprengte på banen av to ærene jeg fant i bakken. Fortjent, hva er det? Jeg sprengte den løs, så jeg slapp å bruke hakka min. Ja. Hatt en emerald. Hva er egentlig emerald til? Det er jo useless. Fortsett fra hvis du treffer villager, så kommer emerald til å trade deg sånn. Du kan... ja. Du kan bare... villager som bare, ja, jeg skal ha 40 emerald for rotten flass. Blablabla. Det er sånn det er, liksom. Hva er det fælt at du hater på villagers i dag, da? Altså, mitt quest er å ta alle villagers. Nei, da. Er du ikke en grinder, eller, Preben? De vet hvordan de skal grinde, liksom. Ja, ja. Grinde Minecraft. Villager er... Ah, jeg fikk ikke den... jeg ville ha den buen, men fikk den ikke. Villager. Altså, Preben? Ja? Var det du som spilte inn i Villager-lydene? Jeg tar det som kompliment, takk. Men nei, det var ikke meg. Det var ikke meg. Til hvilken film? Nei... til Minecraft? Minecraft. Oh, hånda mi fridde akkurat til hånda mi, ok? Hånda mi fridde akkurat til panna mi. Åja. Hva æsj! Få hodet ut av kofferten da. Få hodet ut av kofferten da. What? Kofferten er dirty talk av de der. Jævla suitcase. Ja, jeg fant så sykt mye iron. Yes, masse iron. Ja, i min gruve. Jeg skal ha 50% av alt du finner her. Jeg er ikke i din gruve, så bare... Men Dennis, alt her er mitt. Kom ned og se da, eventuelt. Kom ned og se. Jeg gidder ikke å gå inn i en gruve nå, jeg har ikke tid. Jeg jobber. Jeg jobber med huset. Jeg har ikke tid, for vi må si det. Jeg vil bygge huset mitt, skjønner du? Det begynner å se veldig ekstremt svegalicious ut. Ja, skal jeg komme og dømme deg, kanskje? Ja, du kommer bare til å si, åh, dårlig, det ser ut som en dans. Nei. Du kan komme og se, hvis du vil det. Jeg er ikke ferdig, da. Jeg er på vei, ja. Kom og se, kom og se. Det er jo fantastisk. Skritt for skritt, så blir det her et mesterverk. Du lager en ny survival-snap oppå det huset her. Inn i det huset, liksom. Nei, jeg skal ikke gjøre det, da. Rakkebyen burde blitt Survival Games 8. Når det er ferdig. Det var et sted vi har herpet helt, liksom. Alle engler. Er ikke alle som har vel gøy som mappet det, da? Nei, du! Nå ble jeg lei med hva du sier nå. Plutselig en dag, no more mod for the work. Ja. Hvis så er det ikke mod på det her lenger. Da er jeg blitt admin. Eier, kanskje? Uffa, nei. Men jeg tykker han hadde lo av det. Mytteri! Kom og se, Joachim! Jeg står og ser på. Jeg ser ikke hva det er engang. Fy, det er grisen. Det er et hus. Det mangler meg tak i da. Hvis jeg skal være litt kreativ. Vi ser. Du skal ikke bygge noe. Du skal ikke legge noen lava eller noen fjas her nå. Det ser jo ganske dårlig ut på baksiden, men det er jo meningen. For det er ingen som gjør det på baksiden. Ja, du stod på baksiden av mitt. Ja, så fornøyelsen sånn at mitt ser ikke ut som en dass på siden da, i hvert fall. Men... Åh, jeg fant... Hva er det det her ser ut som? Fant lapis. Det ser ikke ut som noe, tenk. Det er ingenting, tenk. Det er Majestic House, det her. Det er ikke engang et hus, tenk. Nei. Det er ingenting, det der. Det er bare dårlig. Det er jo et hus, det her. Du kan jo se det. Det er ikke det. Jeg er 5 år gammel og må ta igjen absolutt alt, tenk. Dennis, fra den siden her så ser det ut som en dass.
Vi gjør ikke det. En del kanskje kan se det som en dass. Men det for det første så er det ikke et basseng der, for det andre så er det ikke brun og hvit. Joachim er sånn at, ennå. Oh, yes. Joachim er sånn at, ja, hvis du liksom lener hodet litt til venstre, og så... Hvis du kan gå det opp skrått, og så, ja, da. Kanskje et halvt pissoar. Så flipper du til skjermen din til høyre, og så, da, der er det dassen din. Oi, oi, oi. Ja, Dass confirmed, liksom. Toilet down. Take it down. Get to the chopper. Wow. Nå må jeg tenke her. Skal se. Nå er det dust confirmed. Nei. Jo. Nei, det er jo ikke det. Jo. Nei, det er ikke dust her. Nei, faen datter meg. Nesten et dabba. Dette er et fantastisk hus. Det er et mesterverk i menneskelig konstruksjon. Ja. Når... jorda går ned og detter sammen og sånn, så kommer du til å huske det her bygget her. Wow, Joachim! Ja, det er DAS. Du driver og fyller hele stedet med vann. Snikka! Nei. Det er syv for at stedet ditt ser ut som en DAS, og ikke mitt. Nei. Try hard. Ja. Men nå har jeg gjort noe feil her. Det er vel ikke. Hvor er det jeg skal? Jeg skal... I don't remember! Åh, fuck off, Rein. Tar du ikke hintet, liksom? Ruben, hvor var det du fant lava? Jeg var nede i bakken. Ok. Jeg husker faen ikke hvor jeg kom fra. Kommer fra Norge? Nei, sær! What, der var jeg. Skal vi se. Sånn, nå begynner det å nærme seg noe. Dennis, kan ikke du fortelle noe mer fun facts? Hva da? Nei, at jeg kommer fra Norge, og at flagget er rødt og blått og hvitt. Er det fargen min, eller? At sola er gul. Den norske flagget er ikke rødt, rødt, blått og hvitt, vet du? Det er rødt, hvitt og blått. Det er gul, grønt og svart. Å ja, of course. Det ser så dastig og kitt. Wow. Du kan ikke ri i farmen min, da. Jeg gjør ikke det. Nå er jeg bomma. Er det mulig? Men han var ikke sponset av ridekurs. Dårlig sprangtrening. Ja. Åh, oh, yes, jeg har det, Monter. Fantastisk følelse. Jeg mener jeg fant noe lava borte her, sånn. That feeling, liksom. Ja, that følelse. That følelse. Hashtag that følelse, folkens. That. Med det. Den følelsen. Det er masse griser her, da. Tenker du en gris, ja? Oh, skjer ting, ja. Skal vi se. Hva var det du skulle nå? Jeg husker ikke. Hvor er du, Breven? Jeg skulle lage en dør, var det, ja. Men... Her er jeg i huset mitt. Jeg begynner å få opp et hus, holdt det på sånn. Breven på det til. Breven på nye eventyr. Som ikke ser ut som en dass. Det stedet her borte, til venstre for NAV-bygget, det er helt fantastisk. Ja, men du har ikke lov til å flytte der akkurat byen, vet du. Nei. Nei! Det her har vi snakket om. Ja. Når du har flyttet inn i Rakkebyen, da er du her forever, liksom. Mm. Once you go rocker, you never go black. Nei, vent. Oi! Hæ? Det er en statement jeg gikk med på, i hvert fall. Hæ? Den står på Håvards bok alene. Den var jo fantastisk. Wow. Jesus Christ. Wow. Dere gjør så jævlig mye ut av ting. Er det mulig? Sug og rakker i neve og blek. Det skal skrives ned. Den skal kvotes på Twitter. Jeg holder meg unna, ass. Nei, men det er noe... Nei, fuck. Jeg skal tagge deg i Twitter. Shady opplegg. Tagge meg i smitten. Du skal ette meg, heter det. Ette, oh no. Etvar Didi. Ja. Da sier vi en Twitter-account, det også. Ja. Jeg vet ikke hvordan det har gått til, men du heter det på Skype-en din. Men du svarer å skrive meg om, da. Nei, jeg lover. Det er ikke jeg som har endret det. Det er ikke noen random hot chicks, da, på Skype-en din. Det har vært gjort, da. Oh yeah, I think so. Særlig at det er hot chicks på min Skype. Jeg har gått poeng. Du eide deg selv. Ja, jeg la jo totalt opp til deg, ditt bobs. Ja, særlig.
fantastisk. Se. Oi. Hvordan man gjør det igjen da? Nei! Det var feil. Du setter en blokk opp på den andre. Men det er helt riktig faktisk. Eller så fjerner du en blokk, og så kommer du fram en ny en. Nå gjør det ikke dumt da. Da vet du, nå ble det fint. Fuck meg. Har noen av dere lava? Ja. Masse? Ja. Ja, så du ikke vulkanen, tror du da? Jeg har en bøtte. Du har en bøtte. Det kan bli til veldig mye, det. Men en bøtte hjelper det, altså. Når jeg holder langt unna noen forbudte dal og mitt hus, så er det greit for meg. Jeg skal bare lage noe obsidian. Hvor mye gir du for en lava, bøtte? Ingenting, til det. Ingenting, siden det kommer til å bidra til oss alle. Det er fra NAV. Her er det en heks. Altså, kan bli dyrt. Vi har det er ikke noe på Byttedal, det er bare at vi har satt oss ned i hekseterritoriet Nuno og Uno, liksom. Det er jo nesten indianergrav, at det bare er heksegrav i stedet for. For heksa, liksom. Det er jo helt mulig å legge tak på det, se der. Uansett, jeg ser at det har gått en halvtime av året, ja. Fordi nå er det morsomt. Ja. Yes, det nå. Tusen takk for at jeg så på Rakkebyen. Abonner på alle kanaler, alle oss innom Ryven har kanalen, tydeligvis. Ryven får ikke lov til å ha kanalen. Så tusen takk for at jeg så på, like alle videoene. Ha det bra! Ha det!